Ja, så her har du en likning. Vi ser til å begynne med her at det er en andregrads, ikke andregrads, men første kvadratsetning. Så den kan vi begynne med å skrive ut. Da er det sånn at, du kan også rekne det ut altså, men x i andre pluss 4x pluss 4, det er denne, da er du x gang med seg selv, x gang med 2 to ganger, og 2 gang med seg selv. Det skal være lik x i andre pluss x. Nå vil jeg flytte x-ene så jeg får de på venstre siden, og tallet så jeg får de på høyre siden. Derfor så trekker jeg ifra x i andre. Og jeg trekker ifra 4. Da ser vi at x i andre, den, x i andre, den forsvinner, for du trekker fra x i andre på begge sider. Og 4 forsvinner fra den siden, og flytter seg på andre siden. Så da står vi igjen med 4x er lik 6, så må vi ikke glemme å trekke ifra de 4. Så trekkes ifra fra begge sider. Da er vi at 4x er lik 2. For å finne 1x, så må vi dele på 4. X er lik 2 fjerdedeler, eller en halve om du vil. Så må vi ikke glemme at dette bør også sjekkes ut i utgangspunktet her. Sette inn en halve for x. Og da er det lurt å sjekke venstre side og høyre side. Jeg kan ta venstre side her først. Så x pluss 2 i andre. Der skal det være lik en halve pluss 2 i andre. Så 2,5 i andre. Det må være 6,25, jeg kan også bruke kvadratsetningen her hvis jeg ønsker det. Og høyre siden, den var x i andre pluss 6, så setter jeg igjen innenfor x like en halve. Så en halve i andre pluss 6. En halve i andre er det samme som en kvart, så det ble 0,25, og da ser jeg det at det er 0,25 pluss 6 er like 6,25. Og da er høyre side like venstre side. Så det var det vi ville se. Den neste oppgaven du hadde her, det var, det var denne her oppe. Den her. Og der var det å korte så mye som vi kunne. Og da kan det være kjekt å skrive dette ut som primtallsfaktorisert. Så 6 er det samme som 3 ganger 2. Og a i 3 er det samme som a ganger a ganger a. Delt på 2 ganger a ganger a. Og da ser vi at vi kan stryker det så likt. A mot A. 2 mot 2. Nå står vi igjen med 3A i den oppgaven. Den siste oppgaven du hadde, det var den oppgaven her. Så det var 6A minus 6 over 12B i andre. Delt på a minus 1 over 4b i 3. Nå er det delt på brøk, og nå skal jeg ta den korte varianten her og bare si at at når vi deler på brøk, så er det det samme som ganger på den motsatte brøken. Så jeg går ikke videre inn på hvorfor det er sånn akkurat i denne forklaringen. Så jeg gjør ikke noe mer enn bare snu den siste brøken nå først og gange på den.
4b i 3 delt på a minus 1. Nå kan jeg også sette felles brøkstrek og gange teller og teller og nemmer med nemmer, men da må jeg huske på å sette parentesene der de skal være. Sånn at jeg får de to ledde der gangt med 4b i 3, og a minus 1, de to ledde der gangt med 12b i 2. Skal jeg prøve å gjøre dette her sent nok, sånn at dette er forståelig. 6a minus 6, der har jeg en felles faktor, og det er 6. 6 er felles i både 6a og i 6 der. Derfor kan jeg sette den ut før. Så jeg sier 6 gange a minus 1. Det er det samme. Gange 4b i 3, delt på 12. Jeg sier bare nå med en gang at 12 er det samme som 6 gange 2. Jeg vet ikke om du bruker det senere. 6 gange 2 gange b i 2 gange a minus 1. Og nå ser vi fordelen med å skrive 6a minus 1 oppe, fordi at vi får a minus 1 nede, og vi kan stryke den. Jeg har også felles faktor i telleren enda, så er 6. Den kan jeg også stryke. Og så har jeg felles faktor i 4 og 2, men der, når jeg har 4 delt på 2, så ble det 2. Så derfor så må jeg ha 2 der. Og b i 3 delt på b i 2 er jo bare b. Så jeg stryker det med gult her for at du skal se at den er, at jeg står igjen der med 2b oppe. Så hele dette her ble 2b. Håper det hjelper.